Se der da, der han. Ari. Du, tenk at selveste Ari Ben kom på middag. Ja, hvis det bare hadde vært meg og Ari Ben, ja. Så sånn det hørtes ut når du sa det nå, så høres det litt sånn rart ut, siden han nysing og sånn. Men heldigvis så er det jo to andre der. Ja. Det blir hyggelig da. Ja, det gleder jeg.